Hei, jeg heter Yngvar Solheim. Jeg er advokat og partner i advokatfirma PricewaterhouseCoopers. Jeg jobber innenfor det som kalles for indirekte beskatning. Det omfatter merverdiavgift, toll og særavgifter, blant annet. Stort sett alle vet jo at merverdiavgiften er en av statens aller viktigste inntektskilder. Det kanskje ikke så mange vet, er at særavgifter og toll alene utgjorde 100 milliarder i inntekter for staten i 2013. Dette er da typisk avgifter som miljøavgifter, avgifter på bil, alkohol, toll, etc. Innenfor dette området så oppstår det ofte spørsmål. Og her har vi spesialister på disse områdene som bistår for å avklare hvorvidt det skal betales avgifter, og når det oppstår for eksempel tvister med myndighetene, bokettersyn og andre ting. I tillegg så ser vi i dag at våre kunder stadig blir mer og mer internasjonalt rettet i sin virksomhet. At handel over landegrensene blir stadig mer omfattende. Og våre kunder er godt representert med handel i mange land. Da er det viktig å huske på at toll og særavgifter også er viktige inntektskilder også for andre land, ikke bare for Norge. Og disse problemene oppstår da også når man har handel i andre land. Jeg kan for eksempel nevne at det er jo flere land som har toll på langt flere varer enn det som er i Norge. Og her bistår vi da også med rådgivning. Vi bistår med å klassifisere varene, altså finne ut hvilken posisjon i tolltariffen de skal inn under, for å finne ut om det skal være toll eller ikke, og hvilken tollsats det skal være. Vi bistår med opprinnelsesvurderinger, altså hvor varen kommer fra, som også har betydning for tollplikten. Tollverdivurderinger, bistand ved bokettersyn fra myndighetene i andre land, osv. I den grad vi her i Norge ikke har kompetanse akkurat på de spørsmål som oppstår, så trekker vi inn våre eksperter fra vårt omfattende nettverk ute. Vi er stort sett representert i alle land i verden, og vi er i stand til å løse problemer som oppstår stort sett hvor det skulle være. Så har dere spørsmål knyttet til dette, så er det bare å ta kontakt. En samtale med oss er uforpliktende. Da håper vi å høre fra deg.